Administrerer du flere barnehager eller skoler? Da må du ha kjennskap til funksjonen eieradministrasjon. Eieradministrasjonen er tilpasset kommuner og organisasjoner som eier flere barnehager eller skoler, og vil gi deg bedre oversikt og kontroll over HMS-arbeidet. Ja, for det er nettopp det som er viktig for deg, å ha full kontroll over HMS-arbeidet, og kunne dele dokumenter og ta ut rapporter. Du kan velge å dele låste rutiner, det kan være sjekklister eller beredskapskort og andre viktige filer ned til barnehager eller skoler. På den måten så sikrer du at alle får den samme viktige informasjonen, og rutinene blir jo også like. Dessuten så vil jo de spare mye tid på å få god oppfølging av nettopp eieradministrasjonen. PBL Mentor HMS har et dashboard. Ved å klikke deg inn i dashboardet, så får du presentert statistikk over alle registreringer og oppgaver som gjennomføres. På den måten vil du alltid ha full kontroll på HMS-arbeidet som blir gjort av de gjeldende barnehagene eller skoler. Verktøyet kan hjelpe deg å forebygge sykefravær. Du kan lage gode rutiner, spare tid og ressurser, og ikke minst store kostnader. Dersom du synes eieradministrasjon høres interessant ut, men kanskje ikke vet helt hvordan du skal komme i gang, da er det bare å ta kontakt med oss, så skal vi hjelpe deg i gang.